Hei, jeg heter Marit Sandvei, spiller for Elsket kvinner. Jeg har nå hatt to økter med Eia, og det har vært helt utrolig forbedring. Før så satt jeg kanskje 1 av 10, nå sitter 8-9 av 10, og har en helt annen kontroll over frisparkene mine. Jeg trenger ikke bruke like mye kraft, og ja, kjenner mer hvor jeg skal treffe. Kjenner bedre hvor jeg skal treffe på ballen, og det går mye mer av seg selv, i stedet for at man prøver så hardt hele tiden. Så ja, veldig fornøyd.